Cedric selv visste ikke noen ting. Ingen hadde fortalt noe til ham. Han visste at faren hans hadde vært engelsk, for det hadde mor sagt. Men far døde da Cedric var ganske liten, og han husket ikke stort av ham. Ikke annet enn at han var stor og høy og hadde blå øyne, og at det var moro å sitte høyt oppe på skuldrene hans og ri rundt i stua. Men så døde han, og Cedric fant nokså snart ut at det var best han snakket minst mulig om ham til mor. Cedric hadde ikke vært hjemme mens far var syk, og da han kom tilbake var ikke mor helt frisk. Hun satt i en stol ved vinduet, og hun var blitt blek og tynn, og så var hun helt svartkledd. Hun smilte nesten aldri heller. «Liten», sa Cedric. Det hadde far alltid kalt henne, og Cedric hadde aldri hørt noe annet navn, derfor sa han det alltid. «Liten? Er far bedre?» Da hun ikke svarte, så han opp på henne, og han så at hun var på gråten. «Liten?» spurte han en gang til. «Er far frisk?» Men så var det som om noe fortalte ham at det beste han kunne gjøre var å klatre opp på fanget hennes og legge armene sine om halsen på henne. Og da gjemte hun ansiktet sitt ned mot skulderen hans og gråt og holdt ham så tett inntil seg som om hun var redd for at han skulle forsvinne mellom armene på henne. «Ja, han er vel frisk nå», gråt hun. «Han er ganske, ganske frisk, men vi har bare hverandre igjen. Ingen andre i hele verden har vi.» Og så liten han var, så forsto han at far aldri mer ville komme igjen.